Ok. Nå ble du sliten. Ja, litt. Aro, jeg vet at familien din er her, og de ser deg opptre live for første gang. Tror du de er stolt, eller? Ja, jeg tror de er veldig... Er alle familien? Du kan spørre dem. Ja, vi spør. Hvor er familien? Ok, får jeg høre dere da. Ja, hun bare opplyser om at familien er også finsk. Det er derfor de reiser seg når jeg ber om å få høre dem. Ja, de er i hvert fall veldig stolte. Dommere, var dette en verdig avslutning på kvelden? Du, dette var helt fantastisk! Det var jo spektakulært, kontant, høyt teknisk nivå, presisjon og en fantastisk artist. Dette må folk stemme på! To ord, og det er ren perfeksjon, altså. Det var så herlig å se på. Det er, altså, du er bare råbra. Tusen takk! Aro, jeg også, jeg trodde aldri jeg skulle oppleve at å se på noen som trakterer Diabloen på en måte du gjør. Det er for følelsen at jeg er på en rockekonsert. Det er helt fantastisk. Og du gjør med en selvsikkerhet og en trygghet. Og så drar du på en måte hva jeg kaller klassikeren til slutt med tre Diabloer. Veldig høyt sånn, det er helt innetid. I tillegg så er det veldig gøy å se at Gjertsen går opp i falsett når han skriver bakmelding. Det er jo veldig sjelden. Så det er jo nok til å bare stemme deg videre så vi får høre det en gang til i finalen. Nå var det her tydeligvis.